Hei, mitt navn er Øystein Pettersen. Jeg er salg- og markedsleder i AOF Østfold. Går du med en drøm om å begynne å studere, men mangler generell studiekompetanse? Det er aldri for sent å komme i gang. Hos oss kan du ta alle seks fagene og være klar til å søke høyere utdanning allerede høsten 2023. Fagene er norsk, engelsk, samfunnsfag, naturfag, historie og matematikk. I naturfag inngår det laboratorieøvelser, noe våre tidligere elever har satt stor pris på. All undervisning foregår i klasserom med lærer, noe som åpner for lærerike diskusjoner og ikke minst at en lærer veileder deg hele veien frem til eksamen. Mot slutten av skoleåret er det fokus på eksamenstrening. Så ikke vent lenger. Du kan melde deg på linken under eller fylle ut kontaktskjema om du ønsker mer informasjon. Velkommen som student hos AOF Østfold.